Elver og bekker strekker seg på kryss og tvers i kystlandskap som Sandefjord. Min oppgave har vært å måle vannkvalitet fra Goksjø i nord til syd på Østerøya. Rent vann er en forutsetning for at fisk fortsatt skal kunne vokse og leve i kystnære strøk som Sandefjord. Jeg fikk som praktikant i kommunen en spennende mulighet til å prøve meg på mitt fagområde. Sjøørret gyter i Sandefjordsområdet. Miljøutfordringene og muligheten til å være med på å sikre at bekker og elver holder en god vannkvalitet, gjør at jeg gjerne vil jobbe i kommunen. Skal vi ha mulighet til å bevare et populært sjøfiske, må gyteplassene innover i landet sikres. For å gjøre en god jobb i Sandefjord, trenger jeg hjelp fra andre ingeniører som har tro på at miljø og sikring av god vannkvalitet er viktige samfunnsoppgaver.